Skal jeg kjøre med deg, eller skal jeg ta egen? Jeg tar egen, ja. Toppfart. Woppa! Skal vi til rånet? Skal vi hente noe stesj? Ja, Rambo skal være med. Det dere ikke vet er at jeg skal ta med Kong Halvor på Flisa Street Meet, som sånn 800 stykker som skal dit. Jeg prøver han på tur, vet du. Han blir sponset. Men eneste er, du blir ikke ødelagt av basskassene. Eller nei, vet du hva? Egentlig, det som skjer, det er jo at bassen, hvis vi spiller høy musikk, så blir kokken ferdigristet. Ja, ferdigristet etterpå. Dette blir funnig, ass. Yeah, bytte batteri, motherfuck. Åh, heftig, ass. Vet du hva? Jeg tok på meg alt for mye klær, ja. Fuck this. Jeg vil kjøre, jeg er helt forvirret. Hvor er det jeg skal? Jeg vet ikke. Åh, mitt! Hva faen er vitsen med det her? Har du lyst på en flaske med kokk, eller? Nei, vent. Jeg bare rister litt. Ja. Sit down! Ja, nå den fin. Vær så god. Takk. Hvis for eksempel Nord-Norge. Her kommunehuset. Tøft. Se der, da. Nei, se der, da. Så ser du biler, du. Åh, fett bil! Åh, fett bil! Og jeg sånn, åh, kommunehus! Hva er greia, egentlig? Skal vi, nå er vi her, liksom, til Flisa. Ja, det er litt for tidligere. Velkommen hit. Her skal vi være liksom, de neste 8 timene. Ja. Kan ikke dere hjelpe meg litt? Også, hva er greia nå? Nå kommer det mye rånere. Jeg kan ikke en dritt om det og sånn. Hvordan er det liksom, er det sånn at man går liksom, og er sånn, sparker i dekk og sånt, er det en greie? Tror du ikke du skal stå og sparke i dekka til folk, nei? Stilig, kan jeg si liksom sånn, ja, stilig... Si meninger i. Stilig grill. Ja, hvis du liker grillen, så... Da vil jeg si at Jotorsen ser bedre ut, men... Samme grill, bare det han sin, eller? Nå begynner det å skje greier her. Fin grill! Ja, det er der vi er da, på Flisa, på rånetreff. Er rånetreff? Er rånetreff. Den likte jeg, den var fin. Det er det rareste rånetreff jeg har vært på! Jeg skjønner ikke hva som er råner og hva som bare er vanlige folk i sine vanlige biler. Fett bil! Hva ser du så barna? Takk! Hva er det du har? Fett bil! Den var kul, ass. BMW, den er fett. Må filmes som fett. Ja, den er sikkert kult. Den er fett, ass. Åh. Hei, baby! Ja, hei, sen! Hei, du! Åh, skikkelig god! Hei! Den likte jeg, den synes jeg var fin. Den, det er min favoritt på Åleby. Hei! Passat, den synes jeg er tøff. Åh, fy faen! Men altså, jeg vokste opp med Volvo 240, samme grad, den gjorde ikke sånn. Jeg vil høre anlegget. Gjør det. Sett deg en der. Stilig grill, forresten. Stilig grill, da. Har du arlebanet belte? Trenger jeg belte for å høre musikk? Ja. Jeg kødder ikke, jeg er redd med, ass. Sånn at vi heller ikke 240 til mamma. Det er bra. Bilene faller fra hverandre på grunn av høytaleren. Der ligger han og sover. Han kom til å knuse, da. Jeg har så lyst på å koke, jo. Det må ristes først. Ja, ja, ja.
Det nydelig! Nei, jeg ikke noe glad i oksygen. Jeg synes det mye diggere. Ja. Hvor mange wonderbams har du? Cirka 2005. 2500 wonderbams? Ja. Og hva koster en wonderbam? Hæ? Hva koster en wonderbam? I Norge på benseren, 44. 44? Ja. 110 000 kroner da. 110 000 kroner? Ja. Wonderbam-samlingen din har vært mye mer enn mil nå. Ja, det er det. Det er What? Alt i den jævla Fett grill! I'll find you, and I will kill you. Have a seat. Bye bye, motherfucker. Oh, den var fett, ass. Den var kul, ass. Den var fett. Fett. Kul bil. Jottersens nye VJ, vi lager en serie her, langt med rånere! Slå på på kamp! Det fint! Jeg filmer deg! Jeg filmer meg! Spekk! Ja, det var fin. Det var ikke dum. Ja, veldig fin grill. Ja, fin grill. Dette er min type bil. Ja, han sitter på mye sånn. Nå sitter jeg med ting i hånden her, da. Det er det som er vitsen. Hold da! Da er det mandal som står der ute. Ja, det ferdig ristet. Jeg har bare passristet hele dagen. Da er det nå. Så kan jeg bak deg først, for du må holde på å ramle ut. Der er det, der er det. Vær så god, gutta. Slutt å spise. Drikke bare koke, jo.
Ja, jeg ble, eller jeg gikk på en mil da. Jeg prøvde å lage en penis, det klipps av veskeren din. Ha det bra! Smekk! Philip Egeråsen. Ole! Kallais! Hallo! Kjera! Nei, jeg tror det. Hei! Bank, bank! Seksetter der, ikke sant? Blogger dere nå? Nei, jeg blogger ikke. Jottersen blogger. Nei, Jottersen sitter i baksiden der og blogger. Hva synes du å være med i reggebil? Det stas å være med i en reggebil som heter Miljøpartiet De Grønne. Vi har kjøpt en ost, og det henger en gammel folk med rød underlemmer. Ta på meg kjørebrillene. Rett hjem. Kjøpe bil. Kjøpe bil, ja.
han igjen til slutt. Ja. Klokka liksom halv fire på morgenen. Ja, halv fire. Sykt. Jeg blir hentet klokka ni i morgen til... Hva har du sagt? Hei! God morgen. Ja, god morgen. Det fort det. Ja, jeg synes jeg var sykt hyggelig, ass. Stortrives. Og neste gang vi gjør noe, så... Da er det på mine premisser. Mm. Må vi finne på noe annet, moro. Det blir gøy, dette. Det blir fett, da. Yes! Et par veckor nu som du kommer hem senare än vanligt. Jag tänker varje gång du kommer hem, jag ska fråga var du var. Du klagar på ditt jobb och all den tid du jobbar över. Lite lugn och ro på kvällen när det är enda du behöver. Att ta en drink ibland med en vän är väl inte så farligt.